Da må du rundt om i alle verdens biomes hente villagers fra veldig langt vekk i stand. Da snakker vi om mange tusen blokker. Så du har, hvis det er sånn, så tror jeg ikke det er så lang tid. Men jeg vet ikke, altså. Nei, man vet jo egentlig aldri hva som skjer, eller? Nei, det er det. Jeg har liksom brent meg på det før og ikke fått backuppet de greiene jeg kunne få tak i den gangen. For jeg var for seint ute, det vet du sikkert allerede. Og det angrer jeg meg på, men liksom, jeg trodde ikke på dem, blant annet. Og så plutselig så var det bare De sa vel ifra var det dagen før noe sånt at nå er det sted, og ja, da var det gjort. Skal vi se, det er ikke her, sorry. Det står jo her, stakkar. Skal vi se, man må jo Hvilken Jeg tok ikke. Ja. Sånn. Oh, hello. Ah, Åssen munn nei, har den, da? Den er er jo ikke det også sånn. Jo, vanlig? men den er din, i hvert fall. Oh, ok, så den burde bli med, da, er det det du Ja, sier? den er jo din. Alltid vært Kom din. Du her. kan jo sikkert få en. Ja, du vet, jeg har jo frie panda. Nei, men i alle dager, er du så feit, du, eller? Han Du vil jo kan få en panda ikke av meg også. Jeg har jo noen som bare står ute i de fri inne i fortet mitt, bare så du veit. Yes, Ja, vakten er vakten. vi kan bytte den mot den der, Ja, det gjør ikke meg noe, det. da. Den, de har brunt anlegget i seg, i alle fall. Så kunne Ja, du det fått var noen det, brune da. òg, vet du. Jeg har Ja, det jo er litt ille. skikkelig renavla de, bortsett fra enkelte, kanskje. Men noen har er fullstendig renavla brunt. Inn med den. Å nei, kanskje vi ikke får det. Å nei, så dum jeg er. Jeg får nok ikke Hva? med denne veien. Det er altfor trangt her inne. Ops, Daisy, da dør du, eller lille kompis, eller? Det går fint. Han kommer, han kommer. Ok, så. Å ja. Å, der hadde vi flaks. Kommer du da opp? Han Ja, så hoppet opp fint. trappen, han. Ja, men det er bra. Ja, du kan få noen pandaer av meg hvis du vil. De er ute i fri. Jeg bare satte de ut for moro skyld. Og de kan du faktisk få, men det er jo Ja, ikke noe problem. disse. Jeg har et stykke å Ja. hente de på, da. Var det fordi jeg vel i fortet ditt, var det det? ja. Skal vi se, det er der togbanen ender. Det er ved matfarmen, rett og slett. Ja, du nærmer deg matfarms, hva skal jeg si, portalen, gjør du. Så det er ikke så langt unna japanstedet ditt, egentlig. Men det er et stykke inni der å gå. Men vil man ha noe spesifikt, så vandrer man langt. Jeg mener, de kaninene jeg dro med hjem. Oi, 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 så mange som døde på veien. Oi, Jeg tviler ikke på. la la. Så Er det kommer det den? rever, og så kommer det katter, og så kommer det ulver. Og alle skal ha kaninene mine. Så det var ikke bare bare å lage en spesiell kaninzoo inni mitt fort med alle de fargene, du vet. Så de hvite, de har jo virkelig fått gjort seg. Det er ingenting som slår kamelene, da. 14.000 blokker. Setter seg fast i hvert eneste jækla tre. Og Det er det sykeste jeg har vært borti. ja, og det var mareritt. Det er derfor det fins kameler bortover hele veien. Til slutt så måtte jeg bare avle og avle og ta med ungene, sånn at de ikke satte seg fast overalt. De store bare 'Å, se tre! Jeg klarer ikke å gå videre!' Altså, ja, jeg gadd ikke å hogge ned hvert eneste tre heller. Så det blei sånn. Så der får du en venn. Her får vi en venn. Og så har du minst tre til du kan få. Og de, to av de er brune, bare vei. Da får du sånn som du vil ha det. Kom, store, feite dyr. Sånn, ja. Nå sa det plopp. Nå blir Sound. dette en video, så blir det litt sånn typisk Jeg oss-greie tror når jeg vi vil ha snakker den. sammen. Feil. Nå må Feil, vi feil. sovne, vi. Sovne, sovne. Eller så blir det at det er her det spennes buer. Skal vi se. Skal jeg Og det preget med Donny Tien vil. Med den lille maten hun har og greier. Sånn. Jøss, nå. Klokken nærmer seg halv to. Det er helt forferdelig. Men der har vi en plan. Du skal få det. Her går det en ku, bare vei. Som ikke jeg kan ta. De er der for gjerne bare skinne av de òg. Å, de er så treige. Ja, jeg vet. Du burde vel skaffe deg kuer på dette stedet, kanskje, og fikse din egen mat på en gammeldags måte. Oh my god. Noen lager mat midt i natten, og det er ris. Det gjør godt bangen sulten og Er det lukter noen som mildt. lager det?
Ja. La meg gjette at det er vegnoven. Han er jo også sånn blir sånn skikkelig Asiater. dårlig døgnrytme. Oppe hele natta, bla, bla, bla. Men likevel så er han oppe på dagen, så da tror jeg vi snakker om lite søvn. Sånn, ja. Kom, dytt, og så må du vel ha Å, ja. Ja. Nei, men skal vi se. Et øyeblikk. Et lite øyeblikk. Se her. Gå på den inn, og så kommer dyret ditt etterpå. Kom han endelig hjem, mine damer og herrer. Endelig så kom han hjem til sin Nå kom riktige jeg til eier. sin. For Sånn. ingen. Da kan vi jo ikke så godt hente disse andre feite dyra, for de er så store. For da får du noen brune inni der òg, bare så du vet. Kanskje du må gjøre hagen enda større plutselig. Det kan faktisk hende nesten. Da begynner det å bli fullt, syns jeg. Gjør det ikke det? Ja, nei da. Nei, det er bare når de er på samme sted. Ja da, det er Nei, det fortsatt en er del god plass. plass. Ja da, du har Det plass til er tre det. til. Ja, Stakkars sånn dyra, er der står de helt aleine, vet du. Jeg gjorde det bare for moro skyld for å sjekke om de virkelig ble igjen. Alle andre dyr, de er stukket av, da, vet du. Men de ble visst igjen på den lille gressflekken sin, så Komse. Nå skal vi man hva kan vi jo finner kanskje der. Takk, hu. Namme, namme. Du ser det blir Vandrende mat. Nok en gang, folkens. Dette er Minecraft. Oi, sorry. Klarte jeg å slå min mikrofon. Her har du én sjelden død hest. Very nice. Vet du hva som er litt ekstra morsomt? Hvis det hadde vært natt nå, og jeg hadde prøvd å sove inn, det er det jeg har funnet ut nå i det siste, å prøve å sove i nærheten av en skelly horse, så står det cannot rest or something because monsters are nearby. Og jeg bare fikk den panikken her en dag og tenkte å nei, nå er de fullt av monstre her. Nei, så fant jeg ut at det er mine skelly horses som Så gir den gjør det. meldingen. Ja, så du kan ikke sove helt i nærheten. Det er veldig rart. Det er jo bare hester. De biter deg ikke. Hvorfor er de monstre, liksom? At de døde, det er én ting. Men nei da, det har gjort om. Så nå har de blitt monstre plutselig. Oh yeah, Tet-Tet. Kan ikke du treffe øynene mine litt hardere enn som så? Trodde vi hadde en grei deal, jeg. Ja. I går så hadde vi sånn halvgrei deal. Nei, det er vel det at vi prater, tenker jeg. Hei, hei. Ja, men man blir gjerne ikke trøtt før man har sluttet å snakke, kanskje. Nei, det er nettopp det. Man er oppgiret når man prater, vet du. Ja, man må Hjernen roe funker. ned. Ja, det er akkurat det. Og jeg bruker så lang tid på å roe meg ned. Det er typisk meg. Velkommen til Lufforfanen. Hvis jeg husker dette, det kan hende kanskje jeg husker feil nå, da. Ok, ja, det var litt feil. Sorry. Men vi kommer jo oss dit uansett, etter hvert. Kanskje jeg lager en shop og så selger striders, for moro skyld. Da trenger du sånn der blå fungus i enden av en fishing rod. Så kan du ri på de. Bare for moro skyld. Bare for å ha litt shops, da. Bare for å ha noe gøy å finne på. Ja, men det var ikke så ille langt borte, egentlig. De bor her borte, sa vi. Det er ikke så verst. Så her er det noen brune òg. Vet ikke hvor den svarte tok veien, men den svarte har visst tatt Det natta. svarte ble på. Ja. Men her Trenger har ikke du de i svart. hvert fall. De har Rart at også han sånn munn, da, vet du. Oh my god. Men jeg tror de skal jo ha alle genene, så pushe så kan det hende at det plopper ut en med en annen type munn, faktisk. For disse er jo tross alt brune. Det er litt morsomt når disse Ja, det er veldig pandaene gøy. Det funker ikke jo sånn. ikke bare som med kaningenetikk, men det er tydeligvis veldig lignende med hund. Etter hva jeg har forstått på deg, da. Ja, at det er forskjellige. Men det er ikke det med sånn kamel òg. Nei, kameler har vel Baku. bare én farge omtrent. Men lamaer og alpakkaer har jo forskjellige farger. Jeg vet ikke helt åssen det funker. Men der har jeg sett noe lignende. Det er veldig finfint. Ja, det er jo litt gøy når det Så er da noe vet jeg ikke forskjellig. hvor den svarte Altså, det er jo mulig at den plutselig er despawnet, da. Det er jo liksom hver gang vi får en update, så her kan jo sånt skje, dessverre. Så da er det bare å ta med til den matportalen, og så får du to brune venner. Så får vi se hva de kan gi deg. For at skal vi se, det er ikke sikkert de renavler brunt. Det var sånn jeg fikk den ene svarte. Bare what? Ok, så Minecraft funker som in real picture nå. Så jeg hjelper på. Jeg har jo min pandasu i fortet mitt, og det er kun brune dyr der. Jepp. Det var Hear that ikke noe right? svart. Nei. Faktisk. Nei, men de er Heia. fine.
Dobbelthaia. Og de er så glad i deg. Og så prøver jeg liksom å hjelpe til med å dytte disse trege rumpene litt videre i livet. Ja, det hjelper jo. Slipper de jo. Skal vi se hvorfor de kommer seg inn her da. En om gangen kanskje, så de ikke bare ei, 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 ja. Blå. Kom an da, kom igjen, kom igjen. Kommer de? Ja, det gjør de. Det var en skvis. Der gikk dere begge to. Nå kommer jeg med den neste tjokka lokka. Hvor ble de av? Her kommer vi. Så har vi lært at de endrer på munnen når de sitter, noen av de her også. Det var litt gøy å se. Å nei, den dør, den dør! Uh-oh. Å, hei, Janne. Har du begge? Nei, å nei, den går igjen. Er det noe? Døde den andre? Døde den andre? Nei, jeg tror han gikk gjennom. Hvorfor gjorde han det? Ja, du, vent litt, du går feil vei. Du skal denne retningen. Du får slite med den, så får vi se om det finnes liv i den andre enden. Skal jeg gå og hente? Ja. Gå hjem til deg, så kommer jeg med panda number two. Det er så vanskelig kan det være, altså. Nei, pandaen er borte, den. Borte er dotte. Nei. Døde den da? I don't know. Den gikk bare gjennom og, så, og forsvant. Åja, her var den ikke. Var den vekke? Var det... Men da er det nok, for det skjedde med meg når jeg skulle hente siste gang, og plutselig så fant jo du den igjen et eller annet sted, ikke sant? Åja, det var jo litt merkelig. Kan den ha plutselig tatt en annen portal? Vi får sjekke den der, nearby. At den er så rask, den vel ikke? Ja, vi får ta en titt videre, vet du. Nei, jeg var ingen. Jeg så jo at den gikk inn i den portalen, og forsvant. Åja, ja, men det er rart. Hvorfor kom den ikke på denne siden da? Så da burde den jo vært rett på andre siden, ikke sant? Ja, ja, ikke sant. Ja, for jeg gikk jo rett etter. Det er ikke sånn at jeg tatt en annen portal når det skjedde. Ellers hadde de jo selvfølgelig blitt borte. Men når vi tok inn den samme portalen som dyra gikk inn i. Fakta, faktisk. Ja. Åh, det var dumt. Vi pushet dukkeren opp da, kanskje, men... Nei, her er det ikke noe panda-dyr, dessverre. Nei, jeg lurer på om den ble enten despawnet på en sånn der brekte måte, eller så døde den ganske raskt. Kanskje den var skadet fra før, for alt jeg vet. Så da er det gjort. Nå forsvant... Nå kom ikke pandaen med, nå lurer jeg på. Forsvant den nå, eller er den på andre siden? Åh, har du ikke fått mer av pandaen din? Åh, er det fordi du kanskje... Nei, her er pandaen din, ja. Ok. Så han var det. Kanskje du ikke skal endre portalen sånn med en gang, liksom inn med dyret først? Hva ja, i alle det dager? Å ja, den vil ha deg, ja. Ja, for det er du som går med bambuska. Jeg tror en må være på andre siden, for går den inn alene, så det var jo det den andre gjorde. Ja. Da ble den jo borte. Å ja, da får jeg stå her da. Sånn, fikk du dyret ditt? Yes. Det får ende med dette uansett. Så det var den merkelige videoen da, hvis det blir noe, og det tror jeg. Det var jo liksom henting av Madonna 91's panda, tror jeg den skal hete. Eller Madonna 91 for panda av meg. Er det sånt nå? Ja. For å bli noe sånt, så blir ikke videoen så sykt lang. Så blir det med den saken, så aner jeg selvfølgelig vanligvis ikke hva vi har pratet om, for det er det som er greia med oss. Vi bare prater. Det er sånn det blir. Så det er synd at den ene bare bom borte, liksom. Antagelig dispond, sånn. Jeg leiter etter den litt etterpå, da. Men det skjedde det samme siste gang. Det var helt umulig å finne igjen. Men du fant den jo. Jeg fant den jo. Det var du som fant den bortkomne stakkaren. Den som vi har hentet i dag. Å ja, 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 ja. Det var den gangen, det. Skal vi se, så får vi hjelpe dyret din, så kan du sikkert prøve å bride dette vekkre, ultrakjelne dyret, for at vi mistet en brunen, så nå må du avle for livet for å få tak i en brunen til. Da får du ta brun først og håpe på at den bærer videre genet. Da tar jeg den med sånn leppe, da, sånn, den jenten, hvor det er den. Hvor er det min jente? I don't know. Her er det en med lipp. En hund. Lippet. En liten hund. Hvor er den brune nå, da? Her. Han kommer og dilter. Ah, ja. Blir det kids her nå? Det har vært en svart kid. Så kom du det? Har avlet noen andre, tror jeg.
Nei, det er kanskje den som er der fra før. Sorry. Ja, ok, vi Let prøver the igjen. magic start. Hva i alle dager er ikke du? Den. Oi. Åja, den følger etter deg da. Helt Kom idiot det da. en. Nå kom det en svarte vel. Var det den dems? Jeg Jo. vet ikke. Jo, det var vel det, for at, ja, du har en sånn... En til med leppe. En til med leppe. Nei, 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 nei. To til med Nå er det lepper da. To. Blir det jo da. Nei, så gøy. Unnskyld meg, mens jeg ser det opp, så er det like før folk spenner bua, og der du ikke vil ha det. Skal vi se hvor det ble Det var ikke sengt så på lett for noen. meg å Der. ta dem med heller, for en slags skyld. Ja, jeg skal sette sånn. Sånn! Så var det det at Madonna igjen fikk pandaer av meg, og den ene har den der spesielle genetyna. Og... Nå får vi se om disse ungene her skulle selvfølgelig vært separert, da, for da er det jo mulig at den ene har, bærer litt av det brunt genet. Så det er de du må avle videre på da som galning. Det kan hende det må bli 100 stykker for å få brunne. Hundrevis, det var det som skjedde med meg. Og da måtte du dessverre, sorry meg altså, men så mange panda går ikke an å ha i verden. Så når det var så mange, så måtte jeg dessverre bare, det er derfor noen havner nede, skjønner du. Det var den gang. Ja, så det er det. Hvordan blir det da? Den døde jo ikke, den der andre der. Nei, du hørte ikke noen dødlyder. Nei, den bare gikk inn, og så da, ja, så da må borte, det da. Være et sted. Nei, Tror jeg det. lette jo på den andre siden. Nå tok jeg selvfølgelig en annen portal til slutt, så altså det var jo litt dumt. Men jeg gikk jo inn første gang jeg så uansett ingen der inne, så den er dessverre borte, lorte. Det er ikke så lett i denne verden, tydeligvis. Nå kom trettheten, så tenker jeg skal si farvel herfra, ja. Det er hjertelig takk for at du ble med i denne videoen. Jeg er helt sikker på at jeg ikke ble snakket om hverken navn eller noe annet. Okay, Nei, okay. Så ha det bra, folkens. Vi syns. Ha det, ha det. Hei, Altså, ha det hei, med hei. Denne måten her, da. Skal vi se. Der er wave. Ha det. Eller, nei, nei, nei. Ja, det funket, det. Det funket hvis jeg gjør sånn her. Ha det, alle.